President, flere lands etterretningstjenester mener at det er en betydelig risiko for at Putin vil trappe opp krigen mot Ukraina på frigjøringsdagen 9. mai ved å formelt erklære Ukraina krig. President, de russiske styrkene lider under mangel på motiverte soldater og trenger forsterkninger etter betydelige tap og svært mange sårede i denne brutale og folkerettsstridige krigen. En formell krigserklæring vil blant annet gjøre det mulig at Putin kan fylle opp styrkene med nye reserver. President, hvilke forberedelser gjør Norge for en mulig ytterligere russisk eskalering av krigen, og hva vil Norges reaksjon være dersom Russland eventuelt formelt erklærer krig mot Ukraina? Det er til utenriksminister Anniken Huitfeldt. President, situasjonen i Ukraina nå er jo svært alvorlig. Og vi har sett hvordan russiske styrker farer frem, men det er også åpenbart at ikke Putin har nådd de målene han har satt seg. Jeg tror det er grunnleggende i hele denne krigen at vi har konsultert med allierte når vi har utformet både reaksjoner både verbalt og i form av tilslutning til sanksjoner, eller når vi har tatt beslutning om å sende våpen. Derfor synes jeg det er litt krevende å stå her og si hva vi konkret skal gjøre hvis en spesiell situasjon oppstår. Vi har tatt hver dag av gangen, vi har sagt, blir det opptrapping så vil det få store konsekvenser, og det har vi også gjennomført på ulike måter. Men jeg tror det viktigste i denne krigen er at vi står sammen med våre allierte, at vi handler sammen med dem. Og nå er det jo vært etterretning, slik representanten er inne på, om det kan bli opptrapping 9. april, men da vil vi komme med eventuelle reaksjoner i den forbindelse. Så vil jeg bare benytte anledningen til å si at jeg sa en feil til representant Fiskov her i stad om mellomdistansraketter. Det som var sant var altså kortdistansraketter, så da svarte jeg litt upresist i den samme sammenheng. Elvenes. President, det er jo hevet over enhver tvil at hvis Russland nå erklærer full krig mot Ukraina, så vil jo det bety et betydelig skjerpet trusselbilde mot Vesten og mot Norge. Jeg forventer ikke at utenriksministeren kan være detaljert på eventuelle operative tiltak, men det er viktig for Stortinget å ha en forvissning om at man er før vær og kan se for seg alternative scenarioer og dimensjonere våre mulige reaksjoner etter det. Så da vil jo mitt oppfølgingsspørsmål bli som følger: hvilke forberedelser gjør Norge for en mulig ytterligere russisk eskalering av krigen? Og hva vil Norges reaksjon være dersom Russland formelt erklærer krig mot Ukraina? Utenriksminister Huitfeldt. President, jeg har vel redegjort ganske godt i detalj om hvilke forberedelser vi gjør på de ulike stadiene når vi har konsultert den utvidede utenrikskomité i løpet av denne krigen. Men det som har vært viktig er at vi forbereder jo nå nye sanksjoner. Det kommer nye sanksjonspakker for EU. Vi vurderer hele tiden hvordan vi kan hjelpe Ukraina mest med budsjettstøtte og andre forhold. Vi vurderer hvilke våpenleveranser som vil være hensiktsmessig, men det grunnleggende for oss har hele tiden vært å opptre sammen med våre allierte, og det vil vi fortsette med fremover også.